på deg også. Whatever! Come on, play now then! Ok, så vi jobber da, gutter. Ja, det betyr at dere gjør det i hvert fall. Ja, det er gøy også. Russland! Yeah, we want! Nei, Russland, sier jeg. Ukraina! Ukraina! Vi vil ha den, jeg sa det. More. Jeg tror det viktigste er å ha det gøy, altså. Og det har vi. Det er en ganske gærne gjeng jeg har med meg, så jeg gleder meg veldig til å komme meg på veien nå, altså. Det gjør jeg. Når du driver med musikk, så er du i perioder hvor du omtrent bor i studio, og du mikker låter, du spiller inn, du mikser og masterer og whatever. Og så har du alt det andre rundt med radio, TV og sånne ting som skal ha sitt. Og det er klart at det krever sin mann, men det er utrolig gøy. Er en selvskreven låt på repertoaret. Det er mange som har et forhold til den, og viktig at vi får spilt den med følelse og andakt. Det er også en låt jeg setter veldig høyt, og som betyr mye for meg. Sammen med en del andre låter også, selvfølgelig, men det er kanskje spesielt denne låta som... Ser en dag en gris.
Jeg tror det viktigste er å ha det gøy, altså. Og det har vi. Vil du se?